7 av 10 mennesker lider av ryggsmerter. Opel Astra tar vare på ryggen din hver gang du kjører. AGR-setet har blitt kvalitetsstemplet av en tysk kampanje for sunnere rygg. Førersetet tilpasser seg perfekt til din kropp og din høyde. Fra nå av vil lange turer være avslappende. Føl deg avkjølt når det varmt, og varm når det kjølig. Forside og bakside. Et tastetrykk, og setet ditt stiller seg inn til din foretrukne posisjon. Transformer bilen din til en velværesalong med ditt valg av god lukt. Ergonomisk AGR velværesete i Opel Astra. Du vil aldri få lyst til å reise deg igjen.